Ok, så hvor mange av dere er det som har hørt om spillet Slender før? Jeg husker at det var tidlig i 8. klassen, hvor det her var liksom populært på YouTube, det var populært på internettet, at alle sammen spilt Slender. Så jeg skal prøve å spille det i dag, kanskje sånn 4 år senere. Så jeg tar bare å starte her med en gang. Så spillet her går ut av på at du skal finne 8 sider, og det er en person som holder på å jakte på deg. 8 pages, som er kalt. Du kan ta og springe, du kan ta skavrom og lykta, du kan ta og zoom og se om du ser noe, og så videre og så videre. Så vi skal ta og se om vi klarer å finne 8 sidene før jeg blir tatt, eller hva, noe som skjer. Så vi beveger oss veldig nærme et hus her. Jeg husker dette her så utrolig godt fra når jeg og kompisene mine spilte her på ungdomsskolen. Nå husker jeg hvor siden var i det hele tatt. Kanskje det er noen siden her. Her var det en stol. Det var ikke en stol jeg da skulle ta og finne. Det var da siden. Og jeg må virkelig si at detaljene på dette spillet her har jo blitt superbra gjennom årene. Er det noen siden har en plass? Siden, sier du det? Siden, der var en stol igjen. Oi, hvor gikk jeg? Gikk jeg her? Kom jeg herifra? Eller skal jeg hitover? Shit, nå gikk jeg litt fort der. Nei, ok, jeg skal ikke her. Jeg skal her ut, det er veien her jeg skal. Jeg prøver å gå ved den her for å se om den siden her. Der er det en utgang, og hva er det som er her da? Ingenting. Hva hvis du går på liksom nederst av hallen her da? Hva hvis du går helt nederst der? For å se om det er noe der. Nei, det var ingen siden her. Dessverre. Da får vi ta og komme oss ut her for å se noe helt forferdelig. Så det er sånne her spill som skremmer meg, vet du. Det er derfor jeg er mørkredd, og det er på grunn av spillene her, vet du. Det er samme med filmer også. Grunnen hvorfor jeg er mørkredd, det er jo på grunn av at filmer og spill har jo skremt meg som bare det. Det er jo helt crazy, egentlig. Men her, at med de oljetankene her, det må det jo være en eller annen side, da. Jeg bare føler det på meg at det må være en slags side her en plass. Oi, det er også der, da. Det sa jeg. Can't run, står det der. Can't run. Kan ikke det. Pages 1 av 8. Å, steke. Det begynner så skru musikk. Å nei, herregud. Altså, jeg skal virkelig gå med denne tingen her på. Jeg skal virkelig gå med denne tingen her på. Er du tullet i hodet, eller? Er du helt tullrusk? Jeg kan jo ikke ta oss og gå rundt omkring i skogen med en lommelykt og vite at det er en person som hjelper å føle til meg. Med musikken her på, vet du. Det går ikke. Det går så absolutt ikke. Ja, ja, jeg får nå ta oss og prøve det. Oi, her er det en tunnel da. Skal vi se om, her må det sikkert være en eller annen side eller annen plass. Det må det sikkert være. Skal vi se, se på veggene. Ok, da går vi gjennom her da. Jeg synes jeg ser noe på veggen der. Er det en side? Ja, det er en side. Supert, da har vi allerede funnet 2 sider allerede. Og det er jo superbra. Det er jo superflott. Follows, ok. Så han tegnet dere siden han, ja. Han som har hengt dem ut. Jeg skjønner ikke hvorfor de hengte ut siden, egentlig. Men det er jo et spill. Det skal ikke være realistisk. For å se det sånn. Så jeg føler det virkelig på kroppen nå, altså, at han er etter meg. Det føler jeg. Jeg bare føler at han er her. En eller annen plass. Jeg føler meg ikke trygg i det hele tatt. Når jeg går her. Samtidig så er det litt tåke også. Så det blir litt vanskelig å se. Jeg prøver bare å følge veien her, for nå er vi tilbake på tunnelen, og her skulle jeg jo absolutt ikke. Ah! Daven! I steike! Der sto hun, ja! Der sto hun! Ok! Ah! Daven! I steike! Der sto hun, ja! Hallo kompis, der sto hun, der sto hun! Ok! Artig! Moro! Der sto hun, ok, da springer vi fra deg, kompis. Det skjer ikke at jeg skal skru på deg i dumme lommelykter igjen, altså. Å, herregud, Jesus Kristus. Ok, han er her en plass senere, bare venner her nå. Står han her? Ja, han er ikke her, så. Jo, han er her. Å, herregud, ikke dø nå, jeg skal ikke dø. Ok, skal vi se om jeg, ok, jeg prøver å gå rett frem og se hva jeg kommer til nå. For jeg har 2 sider av 8 stykker. Og jeg vet han etter meg. Ja, det her kan bli spennende. Å, daven, der er han. Steike, han er etter meg. Han er så glad etter meg at det er helt sykt. Han er så etter meg. Her ser det ut som vi kommer til et nytt hus. Eller en, i alle fall en liten plass. 194. Og en trailer av noen slags. Åh! Hva var det her for noe? Herregud! Åh! Han står bak meg, han. Er du seriøs med meg? Ok. Ha deg unna. Kan du bare hoppe inn i bilen selv, da?
Er det en side her en plass? Det er ingen side her. Ok, det er ingen side her. Ok, jeg prøver å springe nå. Dette orker jeg ikke være med på. Jeg prøver å springe nå, dette går ikke. Åh, det er så jævlig skummelt. Her kommer vi også til et stort tre rett borte her. Oi, hva skjer? Hva skjer? Hva skjer? Jeg mistet kontakten, skulle du si. Han er her. Hvis jeg ser igjen der, for det er når jeg ser på Slenderman, da skjer det der. Help me, sier han. Ok, og nå begynner det enda med musikk. Åh, herregud, hvorfor gjør de det her mot meg? Jeg er 3 av 8. Oi, kødde du. Nei, han er en plass her i alle fall. Han er en plass her. Da er han rett frem her da. Han er rett frem. Ok. Da kan jeg ikke gå rundt her. Jeg er jo en gal person som går fremover til jeg nå. Det er meg virkelig å si. Og så lenge jeg følger veien, så tror jeg at det skal gå bra. Men nå er jeg tilbake til det huset her. Her var jeg sted, og her er det ingen pages. Her er det bare... Eller kanskje det er det allikevel. Kanskje jeg ikke er så godt nok i alle rommene. Hvis jeg prøver å gå inn her nå. Skal vi se. Kan jeg gå inn i plass? Det kan jeg ikke. Å, der er han. Herregud, ha deg unna. Get away, kompis. Get away. Men jeg tror kanskje mulighet til at det er noe her, for hvis jeg går ved en her nå, og så går jeg nedover her, så mener jeg at det skal i alle fall, det virker så usannsynlig at det ikke er en side her. Jeg føler bare på meg at det må være en side i denne plassen her, men det er jo ikke det, for nå har jeg vært gjennom alle rommene. Har ikke det da? Jeg har vært gjennom begge der, begge på høyre siden og venstre siden, og så var jeg gjennom rommet inn her, for her kommer jeg jo inn ut da. Jeg kommer inn. Herregud! Stygging! Herrejesus! Jeg kommer inn. Herregud! Stygging! Herrejesus! Fytte gata! Herregud! Ok, vi skal ikke der lenger. Vi skal ikke dit. Vi skal springe igjen her. Så jeg er tilbake og fant det treet her igjen. Det var jo en side jeg tok her ifra. Så da gikk jeg veien der. Jeg gikk rett frem hit. Men hvis jeg kan ta og prøve å gå veien her. Da kommer jeg noenlunde mot tilbake til denne bilen og det lille huset. Men hvis jeg går enda lenger der igjen, så kan jeg kanskje finne på noe annet. Og en ting som jeg også merker, jo for hver side du finner, jo hvor mindre lys på lommelykta di får du. Jeg har nesten ikke noe lys her. Og det vil si at da skjer jeg jo ikke noe som helst. Og jeg er faktisk ikke sikker, men nå tror jeg faktisk lommelykta mi slutta å virke. For den virker ikke i det hele tatt. Hvis du kan se på bakken her nå. Så fungerer den ikke, og jeg blir tatt av Slenderman. 3 av 8. Ok, ja, det var jo spennende det. Men yes, da vil jeg si tusen takk for at du så på denne episoden her av Slenderman. Jeg fant ikke de 8 siden. Jeg ble skremt 2-3 ganger, men jeg synes det bare var jævlig artig. Jeg ble ikke tatt av en, jeg ble tatt av en til slutt. Men da mistet jeg jo selvfølgelig batteriet på lommelykta. Eller jeg vet ikke, kanskje det bare ikke var noe med batteriet. Nei, jeg aner ikke. I don't know. Men så hvis du liker videoen, ta gjerne å legge en tommel opp, trenger å kommentere, trenger å abonner, så får du ha en riktig fin dag videre. Snakkes i morgen med en ny video. Ok, ha bra.